Ah, der Eure der Haar. Son, ja, war wendblit, so er schlüter mir, skrive alle diese Teile, ne, so er wie Haar des Himmelfrag. Ti. So, der war Eure Litschete, men so der Litwere bisher, skrive ne, alle Teile, ne, Frau. Und mehr, okay, nicht die nie, die Hündere. So, wenn man war in Bedre Mortor, skrive, ne, alle diese Teile, ne, Symmen auf diese Teile, ne. Fakt ist, findest du in Bedre Mortor, skrive, so, oh, da brüke man Symmetain. Son, oh, so Symmetain, le updaget. Vorlage, Symmer zum der. So, auch vorskrive den Kurtere. War ja eh dette Video in Sky verklaren. Wo noch mal ein Brüker das mit hin. So, first of framst, so, es gibt hier paar mit hin. So, das hat detteral, Symbol. Oh, mit hin, so, Fakt ist, ade, den Gresk-Buchstabe ist du Sigma. Eller, ist du S. Oh, ja, so den bewegt vor den ist ja üt zum ein ja so ein S liegen Summe. Oh, wie all drei Brücke den Summe tänen alleine. So wie Brücke Summe tänen. Summen me nun zum Store ne unade. So, dette kalles ist ein Index. So, dette Index die Summen. Oh, den Index den Starter. Nun Worte, so H Starter wie mir Core liegt null. So Letter A, wo wie Starter. Also da kann wir wählen relativ fritt variieren. Son O so schreibe wie nur Ini H. So was das um hatte höhere. So Ini Summen. Son sehen wir Element. Isimmen. Oh, ja, so Fakt ist, mal wie auch so sie nur, so wie es ja HD, WHJ, UPH. So, wie es ja denn, so da habe ich nächsten Alt zum SGFH. Wenn die Magna verschadet, das ist umso UPH. So war betüdning TD. So, da habe ich. Et anna tal, so for example, hündere. O de betür, wo wie Schlüter. Ja, schau. Das kann sehen. So, dette Teil ist uns der OPH. So, de, sehe es, wo Schlüter. Okay, o wo war hier mal mehr Simmen? So, er will nur wieder was Simmen haben. So, war hier da? So, er. Sehr first, wo Starter wie. Wir starten mit Core liegt null. So, da teilen den first Wert, so Core liegt null, und setzen den in den Formeln vor Elementen. So, da haben wir null. Okay, so. Again. Set in. Start. Element. Stake 2. Ök. Index. Me-en. So, was bedeutet? First of all, wie starten wir null? Wie setzt er in null i den, wie setzt er in null i Elementformeln? So, Elementformeln a Core. So, das hätte wie Core a liegt null, das ist davor wie null. Der hat öker wie den Index mn, so da habe ich core a liegt n. Mn o check at Index icke större n schlüt. Ja, so wir haben set wie wir bare go to schlüt. So n bis wir haben Index a core a liegt n. Ne, sie Core liegt n. N a icke större denn den Schlüttindexen, wie er angeht, so icke större en Hünde. So,
Das Set in die Elementformel, wisst ihr, ich ist da. So, Noah Core League in. Wie ist er denn in vor den Formeln? Wisst ihr, den Core? So, da ist er innen in. So, der den in, das muss man hit. So, da. Oh, hier ist der X-Ray. Repeter til core større n Schnitt Index. So, vi har core alik 1 en er mindre end 100, så der har vi der øker vi indexen igen med 1, så der har vi core alik 2. 2 er fortsat ikke større end en Schnitt indexen, så der sætter vi en core alik 2 in die H. Oder öker wir in Core League 3. 3 er ikke større end 100. Vi sätter det in. Och öker igen. Så da har vi Core League 4. Vi sätter in i den elementformen Core League 4. Och så vidare. Intill så ja, ender die plus 100. 100 er ikke større än 100. Så da kan vi sätta den in. Och når öker vi igen med 1, så da har vi 101, og vi sjekker, så den 101, den er nå endelig større enn det vi har oppgitt som slutt. Så da slutter vi med summen, så den får ikke pluss 101, fordi 101 er større enn 100. Ok, skal vi se på noen mer eksempler. Så da har vi core er lik 1, så det er helt lov for å starte med et annet tal. Så til 10 skal vi se. Da kan vi sette inn for eksempel 1 over core i andre. Så før jeg oppgir hva det er, så ta en liten pause og prøv å finne ut selv hvordan, hva det gjør. Jeg venter mens jeg gjør det. Ok. Sånn. Vi gjør det faktisk det samme, så vi må starte med det samme starten. Så vi setter det inn, så det er 1 over 1 i andre, pluss, nå øker vi indeksen med 1, så det er core lik 2. 2 er ikke større enn 10. Så setter vi inn. Da får vi inn i formelen, så da har vi 1 over 2 i andre, pluss, nå øker vi igjen den indeksen med 1, så core lik 3 nå, 3 er ikke større enn 10, så vi setter den inn, 1 over 3 i andre, vi øker igjen, så da har vi core lik 4, vi setter den inn, og så videre, until vi endelig får, det. Og da er slutt, fordi hvis vi øker igjen, da har vi 11, og 11 er større enn 10. Ok. Sånn. Og hvis vi vil, kan vi utregne det som står på høyre siden. Kan vi kanskje gjøre noen igjen. Sånn. Da starter vi med core fra minus 1 til 1. Da tar vi core minus 1 dividert med 2 pluss core. Igjen, ta en liten pause og tenk litt hva skjer hvis jeg evaluerer summen. Ok, skal vi se. Så her starter vi nå med core er lik minus 1. Så da setter vi inn først og fremst den startverdien, så da har vi minus 1, minus 1, dividert med 2, pluss minus 1, pluss, så nå da øker vi core med 1, så er core lik 0 nå, da setter vi inn 0, 0 minus 1, dividert
2 plus 0. Vi kan gjøre det fordi 0 ikke større enn 1. Sånn. Så, og 1 var den sluttverdien vi har angitt. Sånn. Da øker vi 0 igjen med 1. Så da k ligger 1. 1 ikke større enn 1. Så 1 har fortsatt den sluttverdien. Så da setter vi inn 1 minus 1 dividert med 2 plus 1. Ok, så da øker vi igjen. Så nå er k lik 2, men 2 er større enn den sluttverdien vi har. Så da får vi ikke 1 til. Så hvis vi har det, så da er det minus 2 dividert med 1 pluss minus 1 dividert med 2 pluss 0. Med andre ord, da har vi minus 3, nei, beklager. Minus 5 over 2. Ok. Og den betydningen av dette indeks har, er bare å gi et navn for den variablen som renner gjennom summen. Så faktisk kan jeg nevne det som jeg vil. Så hvis jeg har k fra 1 til 50, k, det er faktisk akkurat det samme hvis jeg tar L fra 1 til 50. L. Altså hvis jeg, eller hva som helst. Så jeg kan gi en navn som jeg vil. Så alt mulig, hva vi vil ha. S fra 1 til 50. S. Eller, ja. Så hjerte fra 1 til 50. Hjerte. Ja, så dette navnet til indeks har ingen betydning. Så vi kan velge den som vi vil. Og hvordan vi evaluerer summen, så er det akkurat det samme. Så vi starter alltid med den startverdien til indeks. Hvis den ikke større enn sluttverdien, da setter vi den inn. Deretter øker vi med 1. Og ser igjen på den nye verdien vi har fått, den større enn den sluttverdien. Og hvis den ikke større, setter vi den, da adderer vi den. Og hvis vi endelig større enn den sluttverdien, så da slutter vi. Sånn. Da har vi et spørsmål. Hvis jeg starter nå med k fra 1 til 2. Sånn er det ikke. Fra 1 til 0 k. Så hva verdien til summen da? Faktisk, så vi starter jo igjen med startverdien her. K er lik 1. Men hvis vi sammenligner vi den med den sluttverdien, så ser vi at startverdien er allerede større enn sluttverdien. Så vi setter den ikke inn. Og faktisk får vi ingenting vi kunne oppsummere her. Så verdien til dette summen er 0. Ja, så hvis den startverdien er større enn den sluttverdien, så da er verdien til hele summen automatisk lik 0. Sånn. Kanskje vi kan også se på k fra 1 til 100 av 1. Så igjen, vi har her den formelen for elementen vår. Men den inneholder ikke den indeks. Ja, så indeks er k, men den finner vi ikke i en elementformelen. Men det gjør ingenting. Så i prinsipp kan vi fortsette på akkurat det samme måte. Så vi starter med k er lik 1. 1 er ikke større enn sluttverdien 100. Så vi kan sette den inn i formelen. Ok, i formelen finnes ikke k, så da kopierer vi bare hva formelen sier, så da har vi 1. Ok, sånn. Nå øker vi verdien til k med 1, så da har vi k er lik 2. 2 er ikke større enn sluttverdien 100, så da får vi 1 igjen. Så da finnes ikke k i formelen, så da ingenting forandrer seg med k. Og så videre.
So, wir können öko denn so oft so wie will, intil wie h. So, dette a for index core a liegt n, dette a for index core a liegt 2, dette v wie for index core a liegt, core a liegt 3, h h wie core a liegt nittini, o h h wie core a liegt et hündere, oder etter schlütter wie vor den Schlütten war angeht zum et hündere. So, da machen wir bare Telle, wo oft ha wie in einer ha, vor finde üt war verdient die Summen a. O Fakt ist, dass die Teller, de, so wie ein, tu, tre, so wie der, so der Teller wie in der hündere Gange, ja, et, so davor wie Fakt ist, et hündere. So, was hier wie, wis Formeln. Till Elementen i Summen icke oder Index oder Index so more wie bare multiplizare Elementen isim me Antal af Index isim vor finde üt werden isim